i Bergen. Jeg har vært her mange ganger, men ikke for å bare gjøre vanlige ting. Jeg har alltid vært her i forbindelse med svømmesteinen eller noe. Så nå skal jeg få lov til å oppleve litt av Bergen by. Og da smeller vi like godt til med Stoltsen og Fløyen i en og samme. Og jeg tenker litt sånn at ja, i Bergen så regner det. Men nei da, her er det snø. Så jeg tok med snøen fra Østlandet. Klarer å løpe opp her. Da har vi 500 trinn igjen. Ferdig med Stoltsen. Neste stopp, Fløyen. Da har vi kommet over Fløyen da. Og da er det snart bare en liten sykt tur ned igjen til Bergen sentrum.